Jeg har veldig sterke barneminner fra det å være ut i natur. Alt fra leken da, i bekken med egen barkebåt, det å få min første ørret, og den episoden som sitter spikra, da var jeg 16 år. Jeg fisket laks i Altaelva, og 4 år før så hadde Alta-aksjonen vært. Og det var noe med de mytiske rammer rundt det, masse fortellinger sånt om de største laksene jeg ble tatt. Og så sto jeg da i en elvebåt, og det nappa. Og jeg skjønte at det her var en real stor laks da. Og jeg er jo egentlig verdens mest lykkelige 16-åring, når jeg drar den laksen over ripa. Ja, flott øyeblikk.